Hei, og velkommen til podcasten Jobb med mening. Jeg heter Ståle. I det siste har jeg møtt og snakket med flere som føler på at jobben burde vært mer her i livet for dem. At jobben burde kanskje vært den store lidenskapen i livet, at jeg burde egentlig hatt en jobb jeg elsker å drive med. At den jobben burde ha gitt en sånn større mening i livet, en litt sånn higher purpose, at de burde ha funnet sin greie, sin passion og sin purpose. Men så har de ikke helt funnet det. Og jobben betyr ikke så mye for de, rett og slett. Og så er det noe med da, at når vi begynner å kjenne på at vi føler det ikke helt sånn, men når jeg ser der ute, så ser det ut som om jobben er bare hele meningen med livet, rett og slett. Ser du på noen LinkedIn-posts innimellom, så kan du jo se raketter og champagneglass på jobb omtrent. Det virker som om jobben skal bety utrolig mye, som om du må jobbe med den store lidenskapen du har her i livet. Og hvis du ikke finner ut av det, så er det akkurat som om det er noe gærent med deg, som om du har mislyktes med din life purpose, som da er å finne drømmejobben din. Så mange begynner jo da å tenke, er det noe gærent med meg? Hvorfor har ikke jeg funnet drømmejobben? Hvorfor ser det ut som alle andre har gjort det, og hvorfor føles det så tomt her jeg er nå? Og det som er litt sånn faren med det som er litt skummelt med det, er at vi begynner å gjøre det til en del av hvem vi er. Det at jeg får det ikke til, det er noe gærent med meg. Hvorfor får alle andre det til? Og så begynner vi å kjenne på skyld, vi begynner å kjenne på skam, det at alle andre får det til, bare ikke meg. Men du, problemet er ikke deg. Det ligger ikke hos deg. Jeg tror det her handler mye mer om den historien vi har blitt fortalt, og som fortsettes og fortelles om hva jobb skal være i dag. Fordi arbeidslivet, sånn som det ser ut i dag, det er jo ganske så nytt, egentlig. Det er jo ikke gammelt i det hele tatt. Det er jo en 50 år gammelt, cirka. Sånn som det ser ut i dag, eller det er jo ikke så gammelt engang, det er jo yngre enn det. Så hvis vi ser på hele menneskehistorien, så er det veldig, veldig nytt. Men så er det da, at i dag så tar vi det nesten for gitt at jobben skal være noe mer enn bare arbeid. Vi stiller jo det kravet til jobben, og det blir forsterket i kulturen vår med hvordan jobb fremstilles, blant annet på LinkedIn. Og jeg disser ikke LinkedIn, jeg sier ikke at det er noe feil med LinkedIn. LinkedIn er sjukt bra for veldig mange, men det kan fort bli litt sånn glansbilde av hvordan det er der ute. Men det at jobb i dag, det skal ikke bare være en inntekt. Det skal ikke bare være et sted å gå til og ha et fellesskap, og det skal ikke bare være et sted som vi trives ganske greit. Jobben skal gi oss identitet, den skal gi oss mening, lidenskap, den skal gi oss retning. Nesten litt som at ideelt sett så var jobben hobbyen din, eller en fritidsinteresse som er din lidenskap, noe du elsker her i livet, som vi får betalt for. Så vi krever ganske mye av jobbene våre i dag. Og det her gjelder ikke bare jobber heller. Det her gjelder også partnere og forhold. Vi krever kanskje mye mer av det i dag enn tidligere. Og jeg sier ikke nødvendigvis at det er noe gærent. Det her er bare noen tanker som spiller inn også på hvordan vi har det. Og hva blir løsningen hvis vi ikke er fornøyde, hvis det ikke lever opp til de forventningene? For de forventningene, de kommer jo ikke bare innenfra i oss. Vi ser jo hva som foregår rundt oss, og vi ser hva andre har, og så er vi mennesker nå en gang sånn at når vi ser hva andre har, så ønsker vi å ha noe av det samme. Og hva blir da løsningen hvis vi ikke er fornøyde? Jo, vi bytter. Eller vi begynner i hvert fall å tenke på å bytte, og så går det kanskje og gnager i oss, og så har vi det enda verre enn det vi hadde i utgangspunktet.
But the point is, det her egentlig en ganske ny måte å tenke om jobb på. For hvis vi går tilbake i historien, nå skal jeg kjøre en liten sånn historietime her. Den skal bli veldig kort, jeg lover. Men hvis vi går litt tilbake i historien, så har arbeid, jobb, stort sett handlet om noe helt annet. For jeg har jo studert religionshistorie, og hvis vi går helt tilbake til å se på sånn i Bibelen, hva det Bibelen sier om arbeid? Der det sånn at arbeid det ikke fremstilt som noe sånn selvrealiseringsprosjekt i det hele tatt. Of course, sier du kanskje nå. Men du, der det litt sånn, det her med arbeid, det noe sånn tungt noe, det noe som bare må gjøres, rett og slett. Vi blir basically bare dømt til det. Det en eller annen sånn passasje som handler om at mennesker blir dømt til å arbeide på marken og med svette i øyenbrynene, så det noe som litt slitsomt og tungt, som vi bare, rett og slett bare må gjennom. Og i den greske antikken hos Aristoteles, hvis vi går litt fremover i tid, så har han et veldig klart syn på det, og det at hvis du må jobbe for penger, så vil du aldri bli et fritt menneske. Han ser ikke på arbeid som noe sånn veldig negativt i utgangspunktet, så lenge det noe som en form for kreativ utfoldelse, men med en gang du må begynne å tjene penger for det, så vil du aldri kunne bli fri. Og du, i lange perioder av historien så har dette her med arbeid først og fremst egentlig handlet om det å overleve, og det har vært en nødvendighet. Så det jo først mye senere, og det sånn med romantikken på 1700-tallet at vi begynner å knytte arbeid opp mot identitet og lidenskap, en sånn indre drive og den ideen om å selvrealisere oss og finne oss selv gjennom jobben. Og du, det her litt viktig, fordi mange av oss går rundt og tror at hvis jobben ikke føles som et sånn indre kall, og vi ikke har funnet vår passion og purpose her i livet, så har vi feilet, at vi har mislyktes. Men du, her tror jeg også mange blander sammen to forskjellige ting. For hva om jobben din og kallet ditt ikke nødvendigvis trenger å være det samme i det hele tatt? Og du, jeg tror heller ikke det det samme. For hvem har egentlig sagt at det må være en og samme ting? For vi har begynt å tenke at jobben skal romme alt, at det skal handle om økonomisk trygghet, identitet og mening og lidenskap, personlig utvikling, om drømmene våre og selvrealisering. Og ja, jeg snakker mye om det, men det handler jo heller ikke bare om det. For du, det her ganske mye å legge på bare én ting her i livet, på jobben vår. Og jeg tror også kanskje at det gjør at mange begynner å kjenne på en misnøye på grunn av de forventningene som kanskje ligger i hva en jobb skal være for oss, sett opp mot det vi også leter etter. Det å finne en litt sånn større lidenskap her i livet, eller å leve ut en del av oss som trenger å bli levd ut, som kanskje ikke helt passer inn på jobben. For du, hear me out. Kanskje kan du ha en jobb som gir deg trygghet og stabilitet, samtidig som du har noe annet i livet ditt som virkelig kan få deg til å føle deg levende. Det trenger ikke nødvendigvis å være en og samme ting. Og det her handler ikke om å skru ned forventningene, men det handler litt om hvordan vi ser på det. Og for å fortsette bitte litt med litt sånn religionshistoriske ting, i de gamle indiske skriftene i noe som heter Upanishadene, så beskrives litt sånn ulike veier til et godt og meningsfullt liv, og det skrevet for tusenvis av år siden. Og noen av de handler om det spørsmålet her, eller kretser litt rundt det her, hva det som får deg til å føle deg levende? Og Joseph Campbell, han kalte det å follow your bliss. Det det som gjør at du føler deg levende. Så spørsmålet til deg egentlig, hva det som gjør at du kjenner deg mer levende? Det å skape noe, skrive, male? Det det å teach, undervise, lære bort noe, ha gode samtaler med venner, familie,
noen som deg nær, musikk, natur, hjelpe andre på en eller annen måte. Poenget her at du må ikke, eller det må ikke nødvendigvis bli jobben din med en gang. Det som your bliss, din passion her i livet. Men kanskje det nok at det finnes i livet ditt. At du får levd ut, at du kjenner deg levende. Og det betyr ikke at du skal gå på jobb og kjenne at du bare føler deg helt død etterpå. Det ikke det jeg sier. Men at jobb og kall kanskje to litt forskjellige ting. Og det nettopp det innenfor karriereveiledningsteori også. Så snakker man gjerne om 3 ulike måter å forholde seg til arbeid på. Nummer 1, det å ha en jobb. Nummer 2, det å ha en karriere. Og nummer 3, det å ha et kall. Og jeg ser egentlig på de 3 ulike måtene å forholde seg til arbeid på, eller jobb på, som at de kan jo eksistere parallelt. Det ikke enten eller. Du trenger ikke bare å velge en. Du kan ha en trygg og stødig jobb som støtter deg økonomisk, samtidig som du gradvis også bygger noe annet ved siden av. Som da litt mer sånn i retning av en sånn kall, eller lidenskapen din. Det du elsker å drive med. Noe som betyr mye for deg, som føles ekte, og som gir deg energi. Og her et viktig poeng. Kanskje en dag blir det noe du tjener penger på. Men kanskje ikke. Og da betyr ikke det at det mindre verdifullt. Men jeg tror at det som kan ta hele gleden vekk fra your bliss, å forvente at jobben skal være kallet ditt. Og presse frem det økonomiske hvis du har en liten sånn passion project ved siden av jobb. Og begynne å tenke for mye på at jeg vil at det her skal egentlig være jobben min, at det her skal være karrieren min, at det her skal betale regningene mine. Ja, kanskje en dag, men ikke nødvendigvis akkurat nå. Ikke akkurat i dag. Så hvis du kjenner at du ikke helt der du ønsker å være ennå, ikke gi opp håpet. Det så mange som går rundt og kjenner på akkurat det her, selv om vi fort kan få inntrykk av det motsatte. Og det det at det finnes også ofte flere veier fram enn det vi tror, til dit vi ønsker å komme. Og det at du føler deg litt stuck akkurat nå, hvis du kjenner på det, så betyr ikke det heller at du helt låst fast der du For vi mennesker, vi meningssøkende, vi forteller historier, det det vi gjør, vi utrolig gode på nettopp det. Vi forteller historier til oss selv og til andre om hvem vi verdien vi skaper, og hvordan vi en del av noe større enn oss selv. Og det her fortellinger som gir mening i livet, som skaper mening for oss. Men jeg tror heller ikke at all mening nødvendigvis må komme gjennom jobben eller karrieren vår, for du verdt mye mer enn antall følgere og views du har på LinkedIn-profilen din, og du verdt mer enn summen på lønnsslippen din, og du verdt mer enn summen på sparekontoen din, og du verdt langt mye mer enn stillingstittelen din og den rollen du har på jobb. Det viktigste at du ikke mister kontakten med det som får deg til å føle deg levende. Og kanskje ikke forveksle kallet ditt med en jobb, med en karriere. For du kan ha en kall, du kan ha et kall, uten å få betalt for det ennå. Og det gjør det ikke mindre verdt, eller mindre verdifullt. Hverken for deg eller for andre mennesker der ute som kanskje trenger akkurat det som gjør deg unik. Tusen takk for at du har lyttet til denne episoden her av Jobb med mening, og del gjerne denne episoden her på Apple Podcast og Spotify med noen du tenker trenger å høre det her. Og gå gjerne til meningsfulljobb.no hvis du ønsker å samarbeide med meg. Vi ses i neste episode.